Hvis du sitter og surfer på nettet, så vil du garantert komme til å lese masse informasjon om folk du ikke aner hvem er. Jeg har funnet fram noen eksempler. Jeg hadde 9 toalettbesøk på en halvtime. Pappa har sluttet å snakke til meg. Tenkte jeg skulle rydde leiligheten. Jeg klarte å spy ned hele badet i går. Jeg syns synd på meg selv. Blodtrykket mitt er bedre. Hvorfor er det blitt så vanlig å dele så mye privat informasjon offentlig? Og hva gjør det med oss? Velkommen til Puls, Elisabeth Carew. Tusen takk. Du er kjent som artist og låtskriver, musiker. Ja. Du er også blogger. Jeg er også blogger. Hva blogger du om? Alt mulig. Alt og ingenting. Bare litt fra hverdagen, hva det nå enn måtte være. Hvorfor blogger du? Hvorfor? Jeg tror jeg bare ramlet litt inn i det for et par år siden, og så blir man kanskje litt avhengig av det etter hvert. På samme måte som låtskriving. Jeg er avhengig av å uttrykke meg, og så har jeg fått lov til å uttrykke meg gjennom blogg, og det har jeg blitt veldig glad i. Mm. Ja, en blogg er da, for de som ikke vet det, et sted på nettet hvor man kan legge ut hva slags informasjon man ønsker, og så kan hvem som helst gå inn og lese det, og eventuelt også kommentere det. Og du har åpnet bloggen din her, ja. Og kan ikke du vise oss litt av hva det er du uttrykker deg om på bloggen? Akkurat nå, da må jeg titte litt gjennom her, men øverst her så har jeg nevnt at jeg skal hit i dag, blant annet. Ja. At jeg har sliter litt med å skrive låter de siste. Eller i hvert fall sliter og sliter, men det er litt opp og ned hvor kreativ man klarer å være. Her er du fra Grand Prix-festen på lørdag. Ja. Litt bilder fra det. Så det varierer jo litt da. Her er litt en videoblogg fra jeg opptredde på Mote med mening på fredag. Ja. Så det er litt av soundchecken og opptreden og litt backstage. Men så har jeg også lest da på bloggen din hva som er favorittmaten din, hva du ser på TV og når du ser på TV, hvem du er sammen med. Det står mye av den typen, når du har skallebank, den typen ting. Hvorfor skriver du om det? Vet du hva, det kan, jeg kan ikke huske engang at jeg har skrevet det, men jeg skriver jo om, litt om alt mulig. Det kan være store, morsomme ting, Grand Prix og sånne ting, eller så kan det være at jeg har kjøpt en ny neglelakk. Ja, den har jeg også lest om, den ja, må nesten få vise den frem her, ja, og den er veldig stilig. Her, ja. Mintgrønn. Mintgrønn neglelakk. Men har du noe budskap her, eller? Vet du hva, jeg blogger fordi jeg liker det, altså. Jeg trives med det. Noen har en blogg som skal på en måte komme med kloke budskap og være lærerik og andre blogger om mote, men en blogg er veldig fri. Kanskje jeg til tider blogger om litt uinteressante ting, og andre ganger interessante ting, men det får være opp til leserne mine å dømme. Jeg bare koser meg med det. Ja, så bra. Jeg er jo blant de som snart i hvert fall bør være litt forsiktig på nett, fordi vi skal nå se at de over 40 er de som dummer seg mest ut på nettet. De har minst kontroll og mangler den erfaringen de unge har på sosiale medier, det sier en forsker fra SINTEF. Jeg vet ikke om du merker den generasjonsforskjellen på nettet. Jeg er jo ikke en sånn super bloggleser. Jeg leser ikke så veldig mange blogger, men det er litt vanskelig å si, synes jeg. Ja. En blogg er jo så fri, så jeg vet ikke. Vi skal se at uansett så gjelder i hvert fall ikke det alle 40-åringer. Det er noen som kan beherske disse mediene også. Sånn måtte vi jo fremstå da, hvis vi skal være anonyme og ikke noen skal kjenne oss igjen, så må vi være sånn liksom. Men det er jo et alternativ. Hvis du frykter å legge ut bildene av ungene dine, så kan du jo forkle dem. En. Det her er Pia Skjelstad. Hun har akkurat blitt kåret til Norges morsomste mamma-blogger. Og på bloggen hennes, Pias verden, skildrer hun opplevelser og tanker fra hverdagen som firebarnsmor. Jeg skrev et innlegg om amming, for det er litt sånn touchy da. Som mamma til baby, så er det dette med amming. Men jeg skrev et innlegg om det, og det gikk veldig bra, synes jeg. Da fikk jeg mange kommentarer. Og nå tenkte jeg å skrive om dette her med å legge ut bilder av barn på nett, for det å vite det er touchy. Vi nordmenn gir mye av oss selv på nett. Hver dag poster vi over 40 000 innlegg og 85 000 bilder på blogg.no. I tillegg kommer innlegg postet på andre bloggtjenester. Dette her er, det er fremtiden, altså våre barn. Bruker blogg, de bruker det på skolen, de
skriver oppgaver og legger ut på blogg. Det er sånn man får tilbakemeldinger på ting. Så det er litt derfor jeg startet at jeg ville lære det selv. I stedet for å være veldig redd, så prøver jeg det nå selv. Selv om mange blogger, bruker de aller fleste Facebook til å dele med andre. Her er det 2 millioner norske brukere, inkludert Petter Bae Brandtzæg, som forsker på nordmenns forhold til sosiale medier. Veldig mange får vite mer om andre enn de strengt tatt ønsker. Det kan være at noen går til psykolog, andre er sykemeldte, etc. Og denne typen informasjon føler andre er litt sånn privat invaderende og ønsker på en måte ikke å vite dette om andre. Selv om det kanskje ikke virker sånn, så er det grenser for hva vi vil dele med andre. Temaer som planlagt familieforøkelse, depresjon og inntekt deler vi kun med våre aller nærmeste. Men syn på politikk og religion, det deler de fleste med alle. Og det er ikke de unge som er mest uforsiktige. De over 40 har minst kontroll fordi de ikke har den samme erfaringen som de yngre i disse sosiale mediene, så de skjønner ikke helt hvem de deler informasjonen med og ikke. Så derfor blir veldig mange overrasket over at de har delt de og de bildene med venners venner og så videre. De trodde at dette var bare for en liten krets, og så plutselig så ser de at nei da, de har delt dette med både halve Norge og flere til. Jeg skriver liksom ikke noen dagbok om meg og familien. Det er jeg på en måte ikke ute etter. Det føler jeg er privat. Så jeg skriver jo mest bare for å bruke litt min egen fantasi og kreativitet. Det er noe det jeg gjør. Og så har jeg valgt å trekke inn litt sånn familie og sånn, for da det blir litt mer morsomt og spennende, tenker jeg. Jeg har nå hatt mine kvaler om det, men nå har jeg valgt å gjøre det sånn. Ja, det er altså mange som deler mye, men er det tilsynelatende? Velkommen Hedvig Montgomery, du er psykolog. Er det sånn at vi deler mer og mer private ting i det offentlige? Det er definitivt en iscenesettelse. Vi velger hva vi legger ut, og vi velger hvordan vi har lyst til å fremstille oss selv. Så det er mye som ikke havner på blogg også. Men har det skjedd en forandring i samfunnet i forhold til hva vi gir av oss selv? Det som man innerst inne virkelig er pinlig berørt over med seg selv, legger man fortsatt ikke ut. Så jeg synes nok at kanalen er mer ny enn bluferdighetsnivået. Du har hatt litt med reality-tv å gjøre i de senere årene. Det er nemlig også en arena, det er ikke bare blogg, men reality-tv er også en arena for å få vist fram mye av personligheten sin, og det er mange konsepter å ta av. Hva må du gi for Gucci-belte for tiden? Under kanten av 5000. Oi. Du trodde jo at det var sånn maks 400 000, men jeg er redd for det en del mer enn det, altså. Dette er Paradise Hotel. Det her er et spill, så man må ta på seg en maske innimellom. I 10 år har du vært med på utvelgelse og oppfølging av deltakere i forskjellige reality-programmer. Vil du si det er lett å få tak i folk til disse konseptene? Det kommer helt an på hva slags program det er. Et hvert program har sitt publikum og også sitt nedslagsfelt blant deltakere. Hva er enklest og hva er vanskeligst? Nei, altså det tenker faktisk ikke jeg så mye om, for min jobb er mer å se på at dette blir gjort på en ålreit måte fra begynnelse til slutt. Men det er klart at i noen programmer hvor det handler om å vise frem akkurat sine svakeste sider, så kreves det jo mer for å komme inn. De som handler om å be om hjelp, for eksempel som kaoskontroll eller luksusfellen for den delen. Ja, er det vanskelig å få tak i folk til de programmene? Der er det jo folk som faktisk ønsker å få hjelp med noen ting, og det er nok et ganske stort skritt å gå til for de som skal være med. Og det er lettere i programmer hvor du viser frem kropp og kjærlighetsliv og brudd og den type ting. Mm-hmm. Hvorfor det? Igjen, fordi vi faktisk velger hvilke arenaer vi har lyst til å vise oss frem på. Enten det er på nettet eller det er på byen. Men hva skjer med folk som er med og får være i rampelyset da, en periode når serien er ferdig og lysene slukkes? Mm. Du har helt rett i at det å være med er ganske lett, nesten uavhengig av hva det handler om, men det som er slitsomt er når det plutselig har slutt. Det kan være ganske voldsomt å ikke bli oppringt og ikke få oppmerksomhet, og
Ja, nesten litt som når det blir et brudd med kjæresten som du ikke hadde vært forberedt på. Altså, det blir så veldig stille, og det kan være en vanskelig tid som gjør deg ganske rastløs. Men hadde det da vært bedre å ikke utlevert alle disse tingene i det rampelyset den stunden det varte? Ja, det er jo et godt spørsmål. Og for noen er nok det tilfelle, for andre så har det gitt utrolig mye og virkelig gitt et løft i livet. Så det kommer an på personen. Et foreløpig takk til deg. Det er tøft å stå alene i noe sånt. Helsepersonell og sånt. De forteller jo mye, og de kan jo veldig mye, men de har ikke følelsen av det. Vi møter 23-åringen som begynte å blogge da hun fikk kreft, litt senere i sendingen. Men vi skal holde oss litt lengre i reality-modus. For vi har samlet fem unge mennesker til en kamp om fem minutter i rampelyset. Her får vi Paradise Light. Det er viktig å komme på TV, for da får du høy status. Det er jo for å få status, at folk kjenner deg igjen på gata. Fem ungdommer kjemper om fem sekunder i rampelyset. Velkommen til Paradise Light. Hvordan har dere det? Bra. Det er litt mørkt her, men en av dere vil få lyset på seg. Er dere spent? Helt klart. Alle vil bli berømt, og våre kjendisklare ungdommer har klare tanker om hva som kreves. Du må tørre å vise deg fram. Det gjelder ikke å være genert, for å si det sånn. Jeg har alltid drømt om å gå på TV. Jeg tror at jeg har fått mye sjanse, da. Eller jeg får den i dag. Det er jo alt som har den utstrålingen og den karismaen for å komme på TV. Ja. Vel, jeg er jo ganske har den utstrålingen. Jeg tror det som behøves. Og jeg har en personlighet som også trengs til den greia der. Vi har også med oss en dommer, direkte fra Hollywood. Janka Poliani er kanskje Norges beste menneskekjenner. Hennes jobb er å se gjennom de tusenvis av søknadene som kommer inn, for så å plukke ut deltakerne til reality-showet. Hun var blant annet med på å plukke ut gjengen til Paradise Hotel. Hva er det folk skriver i søknadene om å få være med i reality-show? Som oftest presenterer reality-søkere seg som det nye innen TV når de sender inn søknader. De presenterer seg som gale og revolusjonerende, og som regel så stemmer ikke akkurat det. Noen ganger så må man faktisk se seg i speilet og tenke, er det en TV-personlighet jeg er? Og det er ikke mange som er det. Du kan være en superpen jente, men ikke passe på TV, for at du er ikke noe mer enn et pent ansikt. Jeg tenker har lyst. Hallo. Jeg er veldig glad i pupper, men det er pen rumpe, og det er ikke noe det, for å si det sånn. Folk tror vel at jeg bare hopper og danser rundt i alle senger som finnes, siden jeg er glammodell. Det er ikke mange, det er et fåtal av reality-deltakere som har klart å bli kjendiser. Og vi kan jo nevne personer som Christer Falk, Lena Alexandra, og for ikke nevne Paradise Hotel-deltaker og vinner i fjor, Petter Pilgaard. Så det er ikke umulig. Sånn som for eksempel Petter, han var jo vant til Paradise, og nå, alle vet hvem han er. Ja, når han går i byen, alle, ikke sant? Så blir han tilbudt jobber overalt. Og Paradise er det beste. Du kan ligge og tæne hele dagen og feste. Hadde jeg vært kjendis, så hadde jeg tjent mye. Hadde hatt fint hus, fin dame. I de stadig større søknadsbunkene til reality-showet ser Janka Poliani at mange er villige til å gå langt. Noen ganger så kan det sjokkere med de bildene deltakerne sender inn. Det har vært nakenbilder med sokk på tissen, for eksempel. Og det er sånne ting vi ler av, men vi får også inn de triste søknadene som jeg bare legger bakerst i bunken. For eksempel unge mødre som har barn på 1 og 3 år, som er alenemor og som ønsker å reise fra de i 2 til 3 måneder for å være med i reality-TV. Det er kanskje det som sjokkerer meg mest. Da skal dommen falle, folkens. Er dere spente? La oss høre hva dommeren har å si. Vinneren er
Lilian. Deilig. Ja, og nå er jeg litt nervøs, Jon Niklas Rønning, for du har sagt at det er direkte uansvarlig en del av disse reality-programmene. Hva synes du om vår versjon? Nei, den synes jeg var flott. Den var jo ærlig. Det er jo det dreier seg om å få berømmelse og rikdom og alle de tingene der. Og ja, jeg synes, altså, det som er spennende er jo, som du har snakket om, det er jo det nye nå. Mediet er det nye nå. Hvordan man blir kjent. Det er ikke da lenger via da å være programleder på TV nødvendigvis, eller lage en dramaserie eller være skuespill på film, men det er rett og slett for å være seg selv. Og det er jo sånn underlig greie som vi som vokste opp på 90-tallet har liksom bare sklidt rett inn i, og som lager grunnlag for mye humor da. Ja, og du har vært så frustrert over det du har kalt Facebook-generasjonen, at du har skrevet en ironisk bok om det. Hva er det som er så galt med å vise seg frem og få kontakt med folk? Absolutt. Nei, det er ingenting som jeg mener er galt med. Det er jo min generasjon som jeg virkelig elsker, og det er klart at som komiker så er jo ansvaret å se skrått på seg selv og hva man driver med. Og det er jo snodig når man plutselig finner seg selv i å oppdatere hele verden om at man tenkte egentlig å drikke juice til frokost, men så valgte man vann i stedet. Det, når man selvsagt tenker at dette her har jeg lyst til å meddele til hele verden, så har det skjedd en del ting i samfunnet som jeg synes var interessant, og som gjorde at den boken Generasjon Facebook ble skrevet, da, som handler om alt fra blogging til reality-kjendiser til Facebook og MySpace og sånt. Ja, og du opprettet jo også din egen Facebook-profil med et løfte om at de du ble venner med på Facebook skulle du også bli en ordentlig venn for. Ja. Hvordan har dette gått? Det har vært veldig slitsomt, det har det. Men jeg har jo lyst til å gi liksom Facebook og ordet venn liksom et ordentlig løft. Jeg synes ordet venn blir tatt litt for lett på. Så da jeg opprettet denne profilen, så sa jeg da via NRK P3, jeg heter da Yngvar Svarstad, jeg lagde et alias. Sånn at liksom, jeg går inn i rollen som det, liksom. Men hva slags venn er Yngvar blitt? Yngvar er blitt en venn som følger opp 100%. Hvis for eksempel? Hvis jeg først aksepterer en person som venn, så er jeg en ordentlig venn. Jeg må pusser opp, setter opp lett vegger, holder taler i brylluper, er en støttende hånd, tar en kaffe når som helst, kan de ringe meg døgnet rundt. Så jeg har da 730 venner som da lever etter det prinsippet. Men har du faktisk gjort disse tingene, eller? Ja, jeg har fulgt opp fullt ut, for jeg mener at altså, venn er omtrent blitt så utvisket som ordet klassiker. Og så var jeg bare her om dagen, så hørte jeg på radioen en Grand Prix-klassiker av legenden Stig van Eyck. Og da skjønner jeg liksom at ordet venn, det er jo mer bekjente på Facebook, man er jo venner med hvem som helst, men jeg er en ordentlig venn, så jeg har vært og holdt taler i noen avslutninger på frisørsalonger i Drammen, blant annet. Ja. Så har jeg vært og fulgt opp med vennemiddager til mine nære venner i Bergen, blant annet. Jeg var en som jeg ble venn med for 2 uker siden, og vi tok en middag for en uke siden, og mimret om hvor mye bedre alt var for en uke siden da vi var venner. Alt var mye bedre før. Er det mye vennskap i disse sosiale mediene? Reelt vennskap? Noe reelt vennskap er det jo. Men jeg tror nok det er viktig å være klar over at sosiale medier på ingen måte tar bort behovet for ekte sosiale vennskap og ekte sosiale relasjoner. Og det tror jeg nok også brukerne av disse her faktisk vet. Man vet forskjellen på en Facebook-venn og en barndomsvenn. Det er ingenting som jeg føler som er til tider så asosialt som sosiale medier. Altså, det blir jo sånn at man sitter hjemme og blogger om hva vi synes til frokost, eller har 1200 venner på Facebook, men ingen å drikke kaffe med. Så det blir en sånn meta-univers, da, hvor man snakker om hvor sosial og populær man er, men så sitter man hjemme og i joggebuksa og orker ikke å se en episode til av Alle elsker Raymond, ikke sant? Det er mye som deles i det offentlige rom, og 23-åringen vi nå skal møte fikk et plutselig behov for å dele erfaringer da hun ble rammet av blodkreft. Så fikk jeg jo beskjed av legen om at jeg måtte ikke søke på internett etter min diagnose og sånt da. Det var det første jeg gjorde selvfølgelig. Og med det så fant jeg også en god del personlige blogger. Begynte å lure på om de hadde de samme bivirkninger som meg, hadde de samme tanker og følelser. Og jeg ville bare vite alt. Nå er en uke siden sist. Ja. Hvordan har du hatt det? Jo, som vanlig, det er tøft. Maren Sofie Solberg fikk blodkreft som 20-åring. Siden da har hun vært gjennom utallige behandlinger og kontroller på Rikshospitalet. Hver eneste uke i nesten 3,5 år. Nå skal jeg først ta beinmargsprøve, og så skal jeg få cellegift etterpå. Nå må du ikke glemme å puste. Jeg
Ja. Var det deg jeg snakket om, ja? Nei, jeg har lyst til det. For 2 år siden begynte hun å skrive om hvordan det er å være kreftsyk. Da ble jeg veldig redd, og jeg ble usikker på hva fremtiden ville bringe, for å si det sånn. Og det ble også de rundt meg. De lurte på hva skjedde, hvor er du nå, er du innlagt på Riksen, har du det bra? Og det ble veldig mye tekstmeldinger for å unngå å skulle sitte og trykke på telefonen og mail og svare alt og alle. Så bestemte jeg meg for å opprette en blogg. I dag er en ikke-dag. Den kan ikke bli ferdig fort nok. Alt jeg vil er å sovne og våkne til en ny dag. En ny dag uten vonde tanker og tårer. Man kan ikke bli tom for tårer, det har jeg testa. Jeg går med veldig mye tanker i huet hele tiden. Så jeg vet at de nærmeste rundt meg vet det. Men de vet nok ikke alt jeg tenker. Vi snakker kanskje ikke så mye om sånt, så å kunne skrive ned har vært mye bedre for meg. Og jeg tror det har vært godt for de også å kunne lese hvordan jeg tenker og føler det. I kveld kjenner jeg det snurper seg til litt. Jeg gruer meg til i morgen. Jeg skal ha både cellegift intravenøst, pluss at jeg begynner på 3 uker med kortison. Det som var en informasjonskanal til familie og venner, ble etter hvert et sted flere fant frem til. Og Maren Sofie fikk kontakt med andre som var syke. Det er tøft å stå alene i noe sånt. Helsepersonell og sånt. De forteller jo mye, og de kan jo veldig mye, men de har ikke følelsen av det. Sånn. Da er det 10 minutter. Og da er den i gang. Så det å kunne snakke med noen som også var syk, det betydde veldig mye. Forstod hverandre på et helt annet plan. Der. Så er vi ferdige. Kjære Maren, med tårer i øynene leser jeg innlegget ditt. Takk for at du klarer å sette ord på dette. Du er helten min, stor klem fra kortisondragen din. Hun går gjennom det samme som meg akkurat nå, med kortison, og det forferdelig medisin. Det kommer utrolig mange positive og fine kommentarer. Det gir meg egentlig veldig mye trøst. Stå på videre, håper du får en fin helg. Og bare det kan jo bety utrolig mye for meg når jeg får det. Så det er fin, fin lesing. God det som er i en helg. God bedring. Tusen takk, da blir jeg så glad. Og det her er da mennesker jeg ikke vet hvem er. Så det er helt utrolig at de tar seg tid til å skrive det til meg. Jeg skal få meg hund. Dette er noe som er nøye vurdert over lang tid, og endelig skal det faktisk skje. Dette er virkelig et kjempestort lyspunkt i livet mitt. En endring i tilværelsen som endelig er positiv. Jeg gleder meg. Kristin, kom. Ja, Jon Niklas, selv om du liker å ironisere over denne generasjonen, så ser du at blogging kan være nyttig også. Det er fantastisk fint, og det er jo internett på sitt beste, at man får utnyttet liksom virkelig den muligheten til å lett komme i kontakt med andre mennesker. Ja. Så dette var et flott eksempel på nettopp det som vi er heldige med i vår generasjon, som har vokst opp med det. Elisabeth, opplever du at bloggen din er nyttig, enten for deg eller for leserne dine? Jeg har blogget på en blogg hvor jeg ikke har hatt kommentarer, på girlfriend.no i 2 år. Og så åpnet jeg elisabethkarev.blogg.no for et par uker siden. Så jeg har ikke helt fått kjenne på det der med å ha en toveis kommunikasjon, da. Men grunnen til at du åpnet en ny blogg var nettopp det, å kunne få tilbakemeldinger også. Ja, ikke sant? Lurer litt på hva leserne mine syns, hva de liker å se, hva de ikke liker å se. Så det var litt av den grunnen. Hvis du skulle gi noen råd til andre som har lyst til å blogge, hva ville det være? Man må vel kanskje sensurere seg litt i forhold til hva man legger ut.
Jeg legger ikke ut ting som er veldig personlig. I hvert fall ikke hvis jeg fortsatt sliter med det. Men jeg kan gjerne være litt åpen og gi litt av meg selv. Og jeg liker å vise at jeg er menneskelig, at jeg går gjennom ting. Mm. Men man bør tenke ordentlig gjennom det. Mm. Hva vil være ditt råd, ikke bare i forhold til blogg, men i forhold til hele dette universet hvor man da vil synes mest mulig? Hva bør man passe på? Man bør passe på å ha sitt vanlige nettverk rundt seg. Rett og slett å ha foreldre som passer på, og venner som man fortsatt snakker direkte med. Ikke bare Facebook-venner. Hverken reality-venner eller Facebook-venner. Mm. Det er nok det aller viktigste. Men hva med de menneskene som ikke blir sett i dette samfunnet, hvor det nå er en veldig konkurranse om å få mest mulig oppmerksomhet hele tiden? Mm. De aller fleste av oss er ganske flinke til å rettferdiggjøre at livet vårt blir sånn som det blir. Og det er ikke alle som ønsker å være så forferdelig synlige heller. Så det er ikke sikkert at det er det verste som kan skje heller. At noen lever med en sårhet, ja, det kan kanskje være noe av det dette skaper, men for de fleste ikke. Mm. Kan det være at folk misforstår det å være kjent med det å være anerkjent? Er alt her egentlig en stor misforståelse? Jeg tror det. Vi er liksom programmert i hodet om at hvis veldig mange mennesker ser på en person, hvis en stor gjeng ser på en person, eller mange ser på en person, så tror vi at den personen vet noe mer enn vi vet. Tror at den kan noe mer enn vi kan. Og sånn var det jo en del før. Da var det Churchill, eller Einstein, eller store mennesker som ble avbildet. Mm. Men de som ble avbildet nå, de kan jo ikke noe mer enn oss. Så jeg lurer på hvem som kommer på pengesedlene og fremtiden. Det er vel i hvert fall ikke Camilla Collett, er kanskje Line Meister eller noe sånt. Det blir spennende å se. Nå skal vi sette i gang et nettmøte hvor Edvig Montgomery gir flere råd, og hvor Jon Niklas kan si litt mer om sin frustrasjon over generasjonen, og Elisabeth Karev kan fortelle litt mer om hvorfor hun blogger. Send inn spørsmål, så får dere svar på nett, og i vår neste sending som er på NRK 2 klokka 9:30 i kveld. Ja, dette er siste puls før OL, men så er vi tilbake igjen etter OL. Og da, Yngvar Andersen, overtar du skuta, for apropos reality-tv, da er en ny runde med bedre puls. Ja, det er en ny runde, og det er en tøffere runde enn noen gang. Så jeg påstår at alle har et talent. For å bevise dette, så har vi funnet fire helt utrenede personer. Som alle andre, så har de et talent, og da skal jeg finne. Legg meg runde nå, kom igjen! Kom inn. Støt skulderen nå. Kom igjen. Ja! Jeg er veldig spent på hva Yngvar velger til meg. Ja, det lurer jeg også på, men jeg håper at han... Altså... En tjukkast med potensial. Takk skal du ha. Med mitt utseende så tror jeg vel 90% av Norge vil tenke boksing eller den type idrett. Shit, jeg vil drive, Marius. I don't know. Jeg vil hjem. Dette starter altså 1. mars, men først er det nettmøte, og så er det sending i NRK 2 klokka 9:30. Vi ses!